Beklager den litt bulkete skriften der. Men den t-skjorta her, den fikk jeg i fjor, etter at jeg sang på regnbuemesse i Brumunddal. Det var stas. Det var sterkt. Jeg tenkte egentlig at jeg bare skulle si at hadde jeg hatt anledning til å være med på Pride Lillehammer, så skulle jeg hoppe på den. Med stolthet, sammen med den. Ja, fra 580, ja. Yes. Men jeg kan ikke. Fordi jeg på leirskole med MGP Junior-finalister hele den helga. Men jeg med i ånden altså. Og happy pride, alle sammen. Vær stolt, vær sterk. Kyss kjæresten, ut og spis, elsk og lev. Ok? Flott! Ha det! Happy pride!